Hello, I am Petter Nyborg. Welcome to Harrikollan Railways. Today I welcome you to visit Jan's Live Steam Garden Railway in Norway. The gauge is 32 mm and it's very English based. The small locomotives like this is gas fired and are small beauties. But beware, in this railway world there also live a number of strange creatures. Hva er det du egentlig gjør nå? Nå får vi på den overheter oljen, altså steamoljen. Ja. Som gjør at når dampen har gått fra kjelen, og så går den igjennom lubrikatoren her, så han får med seg litt olje. Ja. Som han drar med seg inn og drar gjennom for å smøre sylinderne på innersiden. Og nå du vanntårn, ja? Det mobilt vanntårn med ferdig forvarmet vann. Ja. Så heller vi det på kjelen. Fordelen med å forvarme vannet litt, det at det går litt mindre gass. Ja, for selvfølgelig. For da slipper du å bruke gass for å få kokt opp vannet. Ja, for du fyrer med gass. Vi fyrer med gass. Så da fyller vi først kjelen helt opp. Og så trekker vi av noen milliliter. Det for å skape damprom i kjelen. Ja, nemlig. Det det du gjør nå. Det gjør jeg nå, ca. 25 milliliter. Hvis man ikke gjør det, så blir det en hydraulisk affære. Ja, da går den på vann. Da går den på vann. Så fyrer vi disse lokomotivene med gass. Vi bruker vanlig lighter-butan-gass. Og da det en gassbeholder som vi fyller opp. Og den gassbeholderen, den tilpasset mengdemessig kjelen, sånn at kjelen går aldri tom for vann når du kjører. Den går tom for gass før den går tom for vann, ja. Den går tom for vann, så ja. Da unngår man at man får overoppheta kjelen, og den blir ødelagt. Ja. Sånn. Så nå det klart til oppfyring? Nå det klart til oppfyring. Ja. Så da prøver vi det. Hvordan tenner du denne gassen? Bruker lighter. Ja. Det lightergass. Bare et spørsmål. Så nå lukker på sporet. Nå har vi satt lukket på sporet, og så det greit å sjekke ut at lukk og fjernkontrollen snakker sammen. Ja. Så
Så det radiostyrt? Det radiostyrt dette her. RC-styrt. Så da det greit å sjekke funksjonene. Med regulator, forover og bakover. Sånn. Og da når det funnet i orden, så kan vi fyre opp. Ja. Og der var den. Nå den der. Ja. Og da tar det cirka 10 minutter eller noe sånt? Cirka 10 minutter, ja.
det problemer, ja? Litt grann problemer. Men nå Nå er vi der. Ja,